Så du det? Det er en fin skåring. Kom igjen og hente baller. Jeg er satt den der, jeg. Se! Jeg passer opp minnen også der. Brunner ikke mye. Ute! Er det ikke vet? Jeg hjelper, jeg ville flytte deg en kamera, det begynner å regne. Nei, ikke flytte kamera! Nei! Og det er en redning. En kvalifisert redning. Det spretter mellom fjeset og hendene flere ganger. Spratt mange ganger mellom hendene og fjeset. Hvertfall du. Er det over? Så tregt forsvar. Vi kan starte om 15 meter. Vi kan starte om. Yes! Jeg skoler. Cristiano Ronaldo. Nei. Gol. Nei! Nei! Du ligger der så lenge. Jeg likte at jeg tar den. Det er nesten en pancake. Ja. Kom til minutter. Jeg må bare stoppe her. Booga, booga! Sikte! Hvor mange har du ikke noe lobb? Jeg har takk lobb. Det er greit. Gjør det. Det er fint. Er du ute, Martin? Den der redningen tar du... Jo, jeg fikk to med en gang, jeg. Husk at den som skyter og sitter ballen og henter på. Jeg skal bare Martin hente. Martin kan bare hente alle ballene. Det er greit. Jeg trodde jeg tenkte noe mer på det. Nei, men... Bomba.